Hola amigos. Endelig har godværet kommet til Merida. Det er 27 grader i dag. La meg bare starte med å se litt på forholdene. Noen bilder. 2,5 minutter fra tidligere i dag. Ja, som dere ser så har jo blomstene sprunget ut da. Masse fine vårblomster. Rett foran San Lazaro akvadukten. Jeg har jo fortalt litt om denne akvadukten tidligere. Den er 500-600 år gammel, og det er ikke egentlig noen som vet helt nøyaktig hvor gammel den er. Den ble jo da som sagt bygd som en erstatning for den gamle romerske akvadukten, som folk hadde plundret for stein. Det står tre søyler igjen av den. Den gamle romerske, det er de tre midt i bildet der. Steinene ifra den akvadukten finnes rundt omkring i en masse gamle bygninger. Det var jo en merkelig måte å gjøre det på. Plyndre akvadukten rett og slett for å bygge hus. Tenkte ikke på at byen trengte vatten. Den er jo ikke akkurat like fint bygget til denne nye akvadukten som de gamle romerske. San Lazaro-akvadukten ligger i utkanten av Santa Catalina-bydelen, som er en svært liten bydel. Tre gader, hvorav en av gadene er gågade. Og i den gågaden der ligger en av de kjekkeste butikkene i hele Merida. Det er dessverre så de drev en bar tidligere, den gikk konk. Så da flytta de inn i garasjen, og garasjen har de da om en reder til en ganske bra butikk. Hvor du da kan få kjøpt for eksempel øl hele siesten gjennom. Så blir du tyst, så kan du bare gå her til. Så får du det ølet og alle de dagligvarene du trenger. Uten siesta. Ja, det ser jo ut å bli en kjempepåske i Merida. Helt utrolig. Det var det i fjor også. I år så får vi ikke med oss hele påsken, for på langfredagsmorgen da flyr vi til Gran Canaria. Men vi skal i hvert fall få med oss noe, så det kommer videoblogger om det som skjer de første dagene. Startet jo i morgen da, med Domingo de Ramos palmesøndag. Men nå så skal vi helt til slutt ta med et klipp fra litt tidligere i uken. Vi var på Cantares Karaoke, jeg vet ikke helt hvordan det uttaler seg, jeg har ikke spurt den, her på onsdag. Navnet har nettopp blitt skiftet, det var den som het Robot Karaoke tidligere. Ja, vi snakkes siden. Da kommer altså som sagt daglige videoblogger fra påskeferien helt frem til vi reiser. Ha det bra! You.
Helt til slutt si at jeg synes det var litt forfriskende, det der at Formel 1-kvalifiseringen ikke ble helt etter oppskriften. Det ble jo Hamilton på førsteplass, Pol på sisten, ja. Og så ble det ikke Rosberg på andreplass. Han klarte ikke mer enn tredjeplass. Vettel startet på andreplass i morgen. Det ble jo spennende. Det er litt rart, for det at vi har jo alltid sagt at årsaken til at Alonso ikke vant, det var det at Ferrari-bilerne var dårlige. Men Vettel kjører jo Ferrari. Han har en annen startposisjon i morgen, og jeg tror Alonso havner på definitivt sisteplassen i dagens kvalifisering. Hva er det som skjer med deg, Alonso? Dagen starter jo veldig fint i Stavanger. Nydelig begynnelse. Men kan dette være virkelig holdet i Stavanger? La meg si det sånn at hvis jeg drev med spilling, så ville jeg ikke satt så mye penger på godt påskevær i Norge. Men Spania og Merida er en annen sak. Bare se hvor nydelig det er her i morgentimen i dag. Solen har så vidt truffet kvadukten. Det er foreløpig ikke så varmt, men temperaturen skal nå for all del bli ganske ok i løpet av dagen. I hvert fall i forhold til det vi har blitt vant med det siste, det har vært kaldt. Men i dag får vi 27 grader. Og den temperaturen det er vel gjennom snitt av det vi skal ha den nærmeste tiden. Så det blir sånn tett opp under 30 grader en hel uke fremover nå. Vi skal til Gran Canaria om en uke. Der skal det ikke være fullt så varmt, men det går sikkert bra. Altså, selv om 22 grader verker litt lite, så går det sikkert fint. Det er jo en annen klimazone. Vi opplevde jo nettopp San Miguel de Salinas i fjor, og da var det heller ikke mer enn 24-25 grader, men det føltes veldig varmt ut det også. Jeg vet ikke hvordan 25 grader hadde føltes det i Hans Tolmakker, og at nå de hadde sikkert fått sjokk, men de hadde nok likt det, det vil jeg tro. Men de har reggen i stedet for, og ikke noe særlig bra vær der. Men Stavanger har jo enda værre vær.
Det er en utrolig dårlig start på påsken, med sludd og snø og låge temperaturer og mye vind. Men det startet i hvert fall flott i morges. Dette bildet er faktisk tatt i morges. Det er tatt før dere sto opp, før det begynte å regne. Ha en god helg. Det er veldig bra at Café Bar Aludara ligger i den lille bydelen La Corsiera. For hadde Aludara låget i sentrum, så hadde det nok vært fullt hele veien. Og da hadde det vært vanskelig å få smakt denne fantastisk gode bacalao doradoen de har. Det er en av distriktets aller beste. Det er to steder, hvorav en ligger i Portugal, som har like god. Det er altså helt utrolig bra kvalitet. Det er så godt dette her. Godt og sunt. Det er jo bacalao, altså fisk, norsk fisk. Dette er ganske spesielt. Dette er kinnmuskelen, tyggemuskelen på gris. Det smaker omtrent som carne con tomate, bare enda litt bedre. Det er en spesialitet her på Aludara. Det er bare å anbefale. Altså tyggemuskelen til grisen er dette. Skåret ut av ansiktet, så du slipper noen sånn smale hovedlignende tilstander. Her får du bare det som er verd å spise. Og du ser det ikke mye igjen etter måltidet. Maten på Aludara er så god at du spiser stort sett opp absolutt alt, selv om porsjonene er kjempestore. Så jeg anbefaler denne barkaféen om du skulle finne på å ta turen til Merida. Her er maten god.